Song. Gud dammet. Song.
klarer å finne. Skal vi se da om vi klarer ikke dø. Hadde vært flott. Let's go.
basically tjent en... Det var på sånn, bare det. Nei! Ja, ja. Da fikk han en setup kill, og... Jeg fikk ingenting. Gud damn it. Thank you.
Hello? Yes, shaky breaky.
Bippity-boppity-boo. Sånn. Let's go. Vi spawner litt nærmere dorm, så kanskje vi skal gå dit da. To les dorms. Les dorms. Thank you.
å se om jeg... Jeg vil ikke være så tung. Give me a horse. Prøve å komme oss til dorms da. Man kommer oss under så kanskje. Thank you.
I am fast as fuck, boy. Så sitter jeg her og venter. I don't know any of the goddamn doors.
Okay. Jeg har såpass mye bra skit nå at det greit å resette. We are out. Sweet ass. Er du oppe nå, kjenner jeg? Let's upgrade this one. Send it to anyone else.
One more three, nothing. Ja. That I found in raid. Ja, på tur igjen, ja. Ligget på tur, det helt riktig. Helt riktig. Prøver meg på setup igjen da.
Så her... Jeg får ikke drept så mange akkurat nå, men jeg har fått... Reaction bekastet, så jeg var gjennom et raid nå, og ingenting. Men fikk raid av Markroom, og fikk litt pang. Det er mye bra i dag. Noen som har det. Har jeg ravnere? Jeg har ravnere. To stykker, det holder. Bare tenker jeg 2-3 mil eller noe. Ja, ja, ja. Ja, det ble fort. Skal vi se. Det blir jo penger og sånt da, vet du. Ikke så voldsomt mye, men... En liten kvart million. Jesus Christ. Så vi ser om vi klarer å få noen flere setup kills da. Der har vi penger, der har vi nøkler. Let's go again. Nå har jeg satt på bart, så da... Yes, hyggelig å ta innom, bare poppe innom når du vil. Sånn, der fikk jeg en... Fikk jeg reservasjon på Bislett. Digg. Har du sjekket spillene dine? Ingen millioner på meg. Dessverre. Nei. Ikke på deg, eller? Nei, jeg sa det. Plutselig så skjer det. Det er juks. Jeg vil ha Lumière. Lumière. Du har lang bein, jo. Ja, men Lumière kunne gå zigzag. Er det sjakk? Nei, ikke. Bart, briller og øreflapplue. Det er Simba. Det er Simba. Ikke sant? Dere kan. Ja, Simba. Går etter kills og tjener 2-3 millioner. Jesus Kristus. Ja.
naked. Vi løper til dorms. Første mann. Ikke et loss herfra til månen og gitt. Folk der. Du er level 2, du sier at det er best. Jeg håper du har lyst ned med deg. Der døde jeg. Satan. Faen. Joe. Okay. Det er vel greit, vel? Mac and Joe løper ut med cowboyhatt og jeg er level 54. Da blir det som det blir. Man kan vel ikke overleve hvert raid, kanskje? Jukser dem med deg, kjære? Ja, det skikkelig grovt nå, liksom. Ja. Litt rart at det Disney jukser, men... Ja, men det jo helt eller, merkelig. Ikke rart at Disney jukser, men... I et spill er det litt merkelig. Det kan vi se. Mm.
mat over. Sånn. Her står... Так. First treasure. Ja, må ta vare på det. Jeg skulle nesten tro at du spilte mot en maskin. Begynte jeg å lure. Hvor mange
suppressors kan vi finne. Sikkert en hel haug. Hello, housekeeping. Prosit. Prosit. Something is good. No. Ikke noe good der. Ikke sant? Ikke sant? Åpne den der. La oss se at man er her. Skal vi se da? Alle rubels. Discard. Nei. Den må vi ha. Den så til nå. Synlig, ja. Penger. Betale for betale.
we say in the fuck it. Yes, we will do. Bruk for det hele tatt. Nå. No. Ну, начало дня уже неплохое. Se da, hvor mye peng man tjener på dette. Gas analyzer. Fuck off. Selve etter han da, så få... Men... Traders... Therapist task... Yes! Yes! Men gud, jeg tenkte på bare det treet, siden det bare var nei da. Sånn. Alt av dette her har jeg ikke bruk for. Den sånn.
Som klar til kamp. Let's see. Det er pensel. Det er
fikk ikke jeg. Jeg fikk gått mot dorms, og så fikk jeg lov til å starte på ditt igjen. Firemanns, ja. Der er det firemannstelt jeg kommer nærmest, altså. Men vi prøver videre, da. Ikke noe annet å gjøre. Noen må ramle på avtrekkeren på noe mitt, da. Tror du ikke det? Ja, bare løpt. Det er hyggelig at du har løpt på. Uff. Forhåpentligvis, så kanskje de mer interessert enn bosser. Enn meg. Lover ikke bra. Jeg hører ikke noe. Det betyr ingenting. Steg igjen. Vi har kommet oss hit. Det er basically bedre enn ikke noe.
богов много. Det här lovde ju icke gott. Den kommer då. Jag måste ha träffat den en gång. Sitter alla sammen og bare venter på hverandre. Selvfølgelig. Selvfølgelig. Spillet, sa jeg. Mm-hmm.
pretty much crash. Hvis alt på ditt da. Han hørte jeg ikke komme. Det får være. Vi prøver på nytt. Tom for skævest og tom for hagler. Lyst egentlig til å bruke divialen og T-plug. Der skaves han noe mer lighthouse. Kanskje? Nei, vi gjør det så rimelig som mulig, vi tror. AP, hvor ble den? Kan ikke kjøpe AP.
sånn, og så tar vi med. Kjøpt nå. Skal vi se da, om det her blir noe med Superman caps. Firemannsteam som gjør rust setup, Jesus Christ. Skal vi se om det her funker da, skal vi se. Funker det? Skulle være... Hva som skjer her nå? Funker ikke nå, altså. En liten fix etterpå seg, altså.
give me a T-plug. I need a T-plug. Justin. Här hörs det ut som det skjuts något sånt. Yeah, it fucking works. Jag må checka en ting. Okay.